transport som mye annet som skjer på militær side i luften. I tillegg så har det kommet to setere som er startet. Sola. Det er kun produsert fire sånne Wildcat-fly som vi ser her, laget av Custom. Og dette er så klart for alle sammen, så det er bare å gå bort til Forsvarets utstilling der borte i hangar E og rundt omkring der. Da skal jeg pakke pikkpakket mitt, og så skal jeg trekke bortover til de hangarene selv. For om 10 minutter så er det offisiell åpning, og vi skal for første gang i min historie i hvert fall prøve å se om vi klarer å få til at et orkester spiller med blant annet solist Ole Edvard Antonsen, som i går, mine damer og herrer, ble slått til kommandør av St. Olavs Orden. Og i tillegg til det skal da prøve å få et fly til å danse ballett etter musikken de spiller. Det kan bli spennende å se der borte.